Jeg har vært med alle år. Det er 24. gangen. Jeg synes det er veldig moro at det er så mange som er med, og at det har vært kjempebra kvalitet på alle produkter etter kort. Og så masse hyggelige folk. Og hilse på alle som kommer igjen år etter år, både publikum og ikke minst kjæringene. Jeg synes det er mye fine gaver her. Vi har sett litt på noen bilder der. Jeg fikk et bilde av mamma i fjor. Nå måtte hun kjøpe seg et selv. Jeg er fra Jølster i Sogn og Fjordane. Jeg har blitt anbefalt å reise her, for jeg har hørt masse bra om Kjerringtorget. 250 utstillere og tusenvis av besøkende kommer til dette arrangementet hvert år. Hvis du har produktet som den profesjonelle juryen vår syns er det aller beste, så vinner du solsikkerprisen 15 000 kroner til videre utvikling. Tar du mål til det, å få solsikkerprisen? Ja, nei, han tar jo så klart imot den, om han skulle få den. Ser et fin brukskunst. Ser et ting som er laget i tre, gjerne. Og et ting som er laget i ull. Hans Fredrik Gude. Da kvinnene til Gilde bar likskjorten med, hvor i de kunne legge sin husbo ned. Så det er ikke bare det at det er fortrengt av et gjeldelse. Fra Ulstein på Sunnmøre. Gled meg alltid til Kjerringtorget. Etter jeg oppdager dere, så er jeg kommet hvert år. Jeg hadde ikke kunnet drive med dette hvis jeg ikke hadde vært her. For det at det her skjer det veldig, veldig bra. Det er bare trivelig her, og så er jo arrangørene helt supere da. Alt har gått i orden når jeg har spurt om noe. Og årets vinner er Aud Julie Befring, bod 4. Det kommer jo veldig godt med til produktutvikling og material. Det er jo kjempebra. Det er jo masse standard. Jeg hadde jo ikke anelse at det var så stort. Veldig mye fint å se på, så det er egentlig gøy bare å gå og se også. Det er veldig høy kvalitet. Og så er det innmari variert.